Så ser jeg på det liksom. Ok, så det jeg skal bruke i dag er for første lim. Og det her kjøpte jeg på Libris. Skal jeg bruke såpe? Jeg vet ikke hvorfor, men jeg tror det er sånn at da blir den ikke klisset eller noe. Don't ask me, I don't have a clue. Så har jeg babeskum, maisstivelse, Optifree linsevannet til pappa. Ikke si noe. Herregud, jeg prøver alt for å få det her til å bli bra. Jeg vet ikke helt hvordan det blir på grunn av lyset er litt på trynet, men jeg starter egentlig med lim. Nei vel. Jeg skal ha av. Det var jo bare drittig, tenker jeg. Får jeg bare skru opp, og så får jeg bare helle opp i sånn her, da. Så vi tar, jeg vet ikke hvor mye lim jeg, men sikkert en del. Lim er noe av det viktigste, tror jeg. Ok, så nå har vi litt lim oppi her. Ja, vi bare tar oppi mer. Så tar jeg bare beige-skum, og du trenger ikke noe dyrt for deg, tror jeg. Så jeg bare tok first, fordi det var billig. Og så tar jeg en del, for å si det sånn. Tror jeg må ha mer lim, ja. For det var veldig mye bare beige-skum. Må ha mer lim. Så bare klasje på en del med lim, da. Herregud, jeg føler meg som en ung igjen, og hvis ikke det her funker, så blir jeg dritsur. Fordi jeg prøvde en gang, og det funket ikke. Da prøver jeg igjen. Da er det liksom meningen å bare vispe det her sammen. Til hvor jeg da har vært speiling, egentlig. Ok, jeg føler meg som en kid igjen. Det ser ut som marshmallows. Ok, så jeg har liksom to farger da. Og det er Sivars sin blåfarge som han brukte sist, som var tom. Jeg tror vi må gjøre litt mer med den her, fordi som dere ser da, så er den liksom... Kanskje å bli litt mer barberskum. For jeg har hørt at det er viktig å ta masse barberskum. Det roter godt av barberskum, ass! Oi, det er såpe da. Og se om det funker. Jeg tar litt såpe oppi nå. Oi, jeg skjønner hva du mener, for den blir ikke tacky, liksom. Ok, da tar jeg opp i farge, fordi også henger den seg ikke fast i, liksom, sidene. Jeg har en bra følelse på det her, jeg tror nesten kommer til å funke. Så jeg tar lilla, da. Ja, det ser faktisk dritgodt ut, og nå lukter det jordbær, liksom. Jeg tror faktisk det kommer til å funke i dag. Hvis ikke det gjør det, så blir jeg så sykt skuffet at da vet jeg ikke hva jeg kommer til å gjøre faktisk. Men jeg bare vet ikke om det her er nok å skal ha maisena oppi nå. Ok, sånn cirka sånn her da. Du ser den lille dritten der. Hva om den her kommer til å fucke opp hele livet mitt? Da blir jeg sur. Se da. Jeg tror det funker. Men det blir jo ikke ordentlig slim før denne linseveskapet. Nå kommer sannhetens øyeblikk, og det er linseveske. Kommer det til å funke, eller kommer det ikke til å funke? Det ser vi nå, fordi linseveske er det som får alt å bli slim. Ok, jeg ser den komme. Ikke sant, nå ser dere at den liksom kommer sammen da. Jeg ser liksom her at nå begynner den å bli noe her. Jeg tror det funker i dag, så jeg bare kommer til å putte opp masse linsevann. Jeg tror det funker! Jeg tror det funker! Jeg blir så glad! Jeg tror det funker! Jeg tror faktisk det funker. Jeg tror faktisk det funker! Ok, litt mer såpe, sånn at den ikke skal bli så tacky. Jeg har hørt at såpa skal funke til det, da. Jeg tror det funker, jeg tror faktisk det funker. Se på det her da, det er jo slim, bortsett fra at den bare er litt sånn... Linsevann er liksom det som får alt limet til å... Eller det som får hele slimet da, til å bli slim. Så nå som dere ser... Fy søren, jeg fikk det jo til dritbra. Se på det her da! Nei, men det er drittekke da. Litt mer linsevann. Fy søren, det funker sjukt. Se på det her da! Shit! Såpe. Kanskje jeg bare må ta den ut og leke litt med den. Oi. Den er sjukt tacky da. Se på det da. Ja, men den er fortsatt kjempetacky. Litt mer såpe. En del av det liksom. Den er kjempetacky. Og røre den sammen. Og så må jeg ta mer linseveske, tror jeg. Fordi, vet ikke, jeg tror liksom det er det man går igjen i da. Å bruke linseveske og... Ja, ok, nå er den jo... Det begynner å bli bedre i hvert fall. Da er det bare å ta mer linseveske. Jeg gir meg ikke jeg. Den skal bli perfekt. Og hvis den ikke blir det, så blir det ut. Nå begynner den, vet du. Det er sykt, sykt deilig. Nå begynner den å bli litt mer tacky. På en måte, da. Men jeg tror kanskje jeg bare må leke litt med den eller noe. Se på der! Dette ble jeg sykt fornøyd med. Dette ble skikkelig bra slim også. Hvorfor gleder jeg ikke dette første gangen? Men jeg på en måte... Jeg har sett at de leker mye med den, men jeg tror også jeg må ha mer linseveske. Jeg måtte legge den opp igjen. Jeg tror jeg bare må ha masse mer linsevann. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg sier det nå, men jeg tror faktisk det er det som er lurt. Da vasker jeg meg for andre gang. Kanskje treffer opp igjen. Så tror jeg det blir bra, for nå begynner det å komme
sammen her. Det på en måte bare en sånn svær ball oppgjør. Da tenker jeg at den snart ferdig. Men se da, det jo en svær klump. Jeg liksom ikke så flink på det, for jeg har aldri greid det før. Og jeg vet ikke hva som ikke gjør det uten det klebrige eller hva man sier. Prøver alt, men jeg føler at når jeg tar mer såpe, så blir det ødelagt. Ja, når jeg tar mer såpe, så blir det mer klebrig. For jeg må bare jobbe med denne en del nå. Jeg har liksom blitt å fange her og sitter og duller med. Jeg har hørt at man bare må klemme masse og... Ja, men se, den er jo sykt kul. Jeg må jo bare ta den opp igjen og... Nå er den ikke så... sitter den ikke så mye fast. Jeg tror man bare må jobbe med den en stund. Dette blir jo bra slim. Det knakker litt. Knekker litt sånn halvveis på midten noen ganger, men... Jeg skal bare sitte og ta på det en stund. For det jeg har hørt fungerer bra. Fordi nå er det jo faktisk ganske lett å ta av hendene igjen. Det bare setter seg fort fast, men jeg vet ikke. Kanskje man skal... kan ta litt sånn... Ja, nå ble det mye lettere, vet du. Man trenger en del kontaktlinsevann. Oh, ja. Åh, jeg blir sliten i hendene å holde på med, fordi det sitter veldig mye fast, som dere ser. Men vi søren, det er jo drit. Jeg tror egentlig det her var det for denne her slimvideoen. Slimet er jo veldig bra, bortsett fra at det er litt sånn sticky og tack og sånn. Men ja, hvis dere vet hvordan man fikser det, jeg har ikke gif her i hvert fall. Veldig gøy å ta på, veldig deilig å ta på. Driver med det kjempe mye, så er det ikke sånn noe tacky. Men hvis dere likte videoen, så håper jeg at dere likte noe jeg på å si. Også, hvis dere vil at jeg skal lage flere sånne her slimvideoer, så bare si ifra, så skal jeg prøve mye forskjellig. Ha det bra, snakkes i min neste video.